Jeg pleier å si det sånn at det ikke er mangel på kunnskap i verden. Så det er det overflod av overalt. Men det som alle våre kunder strir med, det er jo hvordan skal de lære. Og da trenger man en pedagog. For vi vet litt om hvordan læring skjer. Individuelt, men også i grupper og i kulturer. Og dermed så kan vi bidra til mye mer kraftfulle verktøy for læring og utvikling. Da jeg valgte masterretning, så gjorde jeg det på bakgrunn av at jeg ville jobbe mot arbeidslivet, og at jeg ville jobbe med pedagogikk, og at jeg ville ha praksis. Praksisen gjorde at jeg fikk muligheten til å teste ut ferdighetene mine på ordentlig, sjekke om hvordan det var, og jeg fikk testet ut et arbeidsmiljø for å se om det passet for meg. Jeg hadde praksis her i TASK, og det var fantastisk. Da fikk jeg bli kjent med bedriften, hva de driver med, hvordan de jobber og menneskene, og de ble kjent med meg. Det beste kanskje med det var jo det at jeg fikk tilbud om jobb her da jeg var ferdig. Jeg tror at alle arbeidsgivere er på utkikk etter pedagoger, fordi at endringstakten øker og øker, og de trenger folk som kan hjelpe virksomheten til å henge med i de endringene. Da trenger vi en pedagog. Så dette er pedagogenes tiår, og jeg tror at det kommer til å være et etterspørsel etter det faget.